Tusen takk, president. Jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til helse- og omsorgsministeren. På et debattmøte mandag 25.4. kom OUS-direktør Erikstein med den positive nyheten om at Oslo universitetssykehus vil prioritere å bygge nytt lokalsykehus på Aker, parallelt med at Oslo kommune bygger ny storbylegevakt der, og at forprosjektet vil kunne starte alt 1. desember i år. Statsråden har tidligere sagt at han er åpen for nytt lokalsykehus på Aker dersom helseforetaket går inn for det. Vil statsråden nå støtte Oslo universitetssykehus sin plan om å prioritere lokalsykehus på Aker og følge opp dette på eiermøter fremover? Statsråd Høie. Rapporten om kapasitetsutfordringer i Oslo og Akershus sykehusområde og tilrådninger fra styret ved Oslo universitetssykehus om idéfaseprosjektet ved Oslo universitetssykehus skal etter planen behandles i styret i Helse Sør-Øst 16. juni. På samme møte skal også økonomisk langtidsplan behandles, og jeg ønsker å avvente styrets behandling. Jeg har, som representanten er kjent med, fulgt disse prosessene tett. Jeg har vært opptatt av at Helse Sør-Øst sørger for å se på utviklingen i hele hovedstadsregionen under ett, og da spesielt forholdet mellom Akershus universitetssykehus og Oslo universitetssykehus. Styret ved Oslo universitetssykehus gikk i januar inn for et målbilde med et samlet og komplett regionsykehus, inkludert lokalsykehusfunksjoner på Gaustad, et lokalsykehus på Aker og kreftbehandling på Radiumhospitalet. I den forbindelse har jeg uttrykt at det vil være naturlig å vurdere om det vil være hensiktsmessig å legge de 3 bydelene som i dag får sitt tilbud på Akershus universitetssykehus til Oslo, og eventuelt til et nytt lokalsykehus på Aker. Jeg er kjent med at administrerende direktør ved OUS under en debatt i forrige uke uttrykte at det er ønskelig å starte med utbyggingen på Aker tidlig, men at utbygging av regional sikkerhetsavdeling, Radiumhospitalet, Rikshospitalet og Aker må skje parallelt og i etapper. Hva som vil være mulig å gjennomføre vil også avhenge av de samlede økonomiske bæreevnen i Helse Sør-Øst. Jeg har også merket meg at Helse Sør-Øst har uttrykt at de er positive til forslaget om en tidlig start av utbyggingen på Aker. Jeg mener det er viktig at vi nå får fastslått en retning for utviklingen av spesialisthelsetjenesten i hovedstaden. Jeg mener at vedtaket som styret ved Oslo universitetssykehus har gjort, er positivt, men at Helse Sør-Øst må sørge for å sette dette inn i en sammenheng som også avklarer fremtiden for de 3 bydelene som i dag får sitt tilbud på Ahus. Jeg vil samtidig være helt tydelig på at alle endringer i hovedstaden må skje over tid, både for å sikre god utnyttelse av den kapasiteten vi har i dag, hindre oppbygging av overkapasitet og sikre utviklingen skjer innenfor de rammene som hovedstadsområdet samlet har til rådighet. Representant Bøhler. Ja, jeg takker for svaret, president, som jeg oppfatter som at det har en positiv innretning. Det springende punktet etter at man avklarte at man skulle bygge nytt lokalsykehus på Aker, som Oslo universitetssykehus gjorde i januar, for sin del, så har det springende punktet vært når de ville gjøre det, fordi kapasitetsutfordringene tårner seg jo opp i Oslo-området, og det premisset med et nytt lokalsykehus der vil forandre en del av det som ligger til grunn for den rapporten om kapasitetsutfordringene, fordi planleggingshorisonten da blir annerledes. Så jeg mener at statsråden bør tenke over når Helse Sør-Øst, som han har eiermøte med, bør avklare det avgjørende premisset for den videre planleggingen. For det er klart at hvis man lar det ligge åpent, så vil en del av de viktige faktorene i dette fortsette å ligge åpent. Så jeg synes framgangen i det som kom forrige mandag var så god at statsråden burde ta stafetten videre. Jeg har jo nå opplevd å ha hatt disse jevnlige stevnemøtene med representanten Bøhler om dette temaet her i spørretimen, og mitt inntrykk er at representanten er mer og mer fornøyd for hver gang jeg møter, og det synes jeg er et godt utgangspunkt. Og så tror jeg det er også viktig at vi lar Helse Sør-Øst som helseregion, som har ansvar for helheten her, for å gjøre sine selvstendige vurderinger før jeg som statsråd trekker mine konklusjoner, fordi det har noe med å ha en ryddig ansvarsfordeling mellom de ulike nivåene, og ikke minst også å sikre at vi har et godt beslutningsgrunnlag for denne prosessen videre. Erfaringen tilsier ofte at snarveier når det gjelder denne type spørsmål ofte blir ganske lange omveier. Så jeg tror det er viktig at vi også har en ryddig prosess. Representant Bøhler.
Jeg takker for tilleggssvaret. President. Statsråden nevnte i sitt første svar at det er viktig også å hindre overkapasitet. Jeg bare understreker at det er snakk om i Oslo- og Akershus-området er jo faren for en stor underkapasitet. Og det presset som er på Ahus nå, og at befolkningen i dette området øker med rundt 25 000 i året. Det vil si tilsvarende rundt i landet kanskje et nytt lokalsykehus hvert 5. år. Og det foreligger jo ingen planer for å møte det hvis man ikke nå tar denne stafetten med Aker sykehus raskt videre. Og den kritikken av Helse Sør-Øst sitt arbeid med kapasitetsutfordringene som vi har framført i den senere tida, etter at det var de samme som har lagd denne rapporten man nå skal behandle, som lagde rapporten i 2007-2008, som jo viste seg å bli så katastrofal feil. Altså etter 3-4 år etter at 160 000 pasienter fra Aker sykehus opptaksområde da ble flyttet til Ahus, så meldte de jo pass og måtte sende stor del av de pasientene videre til andre sykehus. Så når et miljø har gjort så skandaløse feil i sitt analysegrunnlag, bare nå 2 ganger på rad, eller i hvert fall en gang tidligere og blitt brukt om igjen, så er det jo viktig at statsråden også etter min mening bør gå inn i hvordan man har lære av de erfaringene fra forrige runde, og ikke undervurdere nå kapasitetsbehovet. Ja, og derfor har jeg også valgt, siden jeg ble statsråd, å følge denne prosessen veldig tett, og ha jevnlige møter både med Helse Sør-Øst og Oslo universitetssykehus. Og jeg synes at vi nå, og det tror jeg representanten er helt enig med meg i, at vi er nå på et helt annet sted enn der vi var høsten 2013, og at jeg er veldig opptatt av at vi nå snart får trukket de nødvendige konklusjonene, sånn at vi har et målbilde å jobbe ut ifra som gir fremgang i denne saken og resultater. Så er det viktig da, at dette er ganske komplisert. Det er mange faktorer som skal på plass, og det er viktig at de ulike faktorene kommer på plass på rett tidspunkt, sånn at vi også sikrer at vi bruker ressursene riktig. Og da er hvilke tidspunkt en faser inn de ulike utbyggingene helt avgjørende for at dette skal gå bra, og for pasienten.